Ja, president. Jeg vil da få stille justisministeren spørsmål og han svarer da på vegne av finansministeren. Og spørsmålet lyder: EUs varslede nye kapitalkravdirektiv, CRD4, vil få store konsekvenser for norsk finansnæring og for norske finansmarkeder. Hvilke konkrete innspill har regjeringen gitt EU for å fremme norske interesser i saken? Statsråd Storberget. Ja, president. Finanskrisen avdekker betydelige svakheter og mangler i finansmarkedsreguleringen og tilsyn i mange land. Det var jo kanskje et av hovedproblemene. Siden høsten 2008 har myndighetene over hele verden arbeidet aktivt med tiltak for å dempe de umiddelbare virkningene av krisa og med mer langsiktige systemendringer. De viktigste prosessene globalt skjer i regi av G20 og Basel-komiteen for banktilsyn. Basel-komiteen for banktilsyn har vedtatt nye retningslinjer for strengere kapital- og likviditetskrav for banker, de såkalte Basel III-standardene, 16. desember i 2010. EU-kommisjonen arbeider, som representant Sanne viser til, med tredje revisjon av de såkalte kapitalkravsdirektivene, i tråd med Basel III-anbefalingene. Og Finanstilsynet har vurdert konsekvensen av strengere krav til kvalitet på kapitalen i bankene i det nye Basel III-regelverket og det korresponderende kommende CRD4-regelverket som begrenset for norske banker. Finanstilsynet har i en pressemelding 13. september uttalt at citat, norske regler har alltid stilt strengere krav til kvaliteten for egenkapitalen, og derfor vil de nye reglene ikke medføre vesentlige utfordringer for norske banker. Sitat slutt. Når det gjelder nye krav til omfang av ansvarlig kapital, har vi blant annet opplyst følgende i Finansmarkedsmeldinga 2010, melding Stortinget nummer 21 for 2010-2011. Det er på side 41 og 42. Jeg brukte 17. mai kvelden på å lese opp det. Det var spennende. Sitat. Endringene i kapitalkravet som følger av framlegget fra Basel-komiteen og forventet endringer i EU-reglene kommer trolig i liten grad til å innebære økt kapitalbehov hos norske banker, av de norske banker allerede langt på vei oppfyller Basel III-kravet, jf. figur 3.3. Sitat slutt. Norske myndigheter var tidlig ute med å innføre strenge regler for kapital og likviditet, og har over mange år lagt vekt på å ha et robust regelverk som omfatter alle finansinstitusjoner og hele finansmarkedet, og som bidrar til god soliditet i finansnæringa. Som en del av EØS-samarbeidet så er norske myndigheter representert i arbeidsgrupper under EU-kommisjonen som forbereder nytt regelverk på finansområdet. Norge deltar også som observatør med talerett i EUs bankkomité, European Banking Committee. I tråd med dette er Finanstilsynet og Finansdepartementet representert i arbeidsgruppen under EU-kommisjonen som arbeider med utkast til såkalt CRD4-reglene. Det er et stort arbeid. Vi deltar aktivt i dette arbeidet for å ivareta norske interesser. Vi har bl.a. tatt opp muligheten for raskere innføring av de nye kravene, samt bedre vertslandskontroll med filialers likviditetsstyring, noe jo finanskrisen tydelig viste at det var behov for. Og det er et stort engasjement blant alle EU- og EØS-land i denne gruppen, og bred enighet om soliditets- og likviditetsregelverket i EU, at det må styrkes i lys av finanskrisen. Jeg viser også til at finansministeren har orientert Stortinget om norsk deltakelse i internasjonal regelverkutvikling, både i nasjonalbudsjettet for 10 og 11, og finansmarkedsmeldinga for 2009 og 2010. Et viktig formål med det samlede regelverk det nå arbeides med, er å både øke og bedre kvaliteten på den ansvarlige kapitalen i europeiske banker. Sanne, vær så god. Takk, president. Nå er dette finansministerens område, så jeg vil være noe mer varsom i de oppfølgende spørsmålene. Jeg er enig med statsråden i at tilsyn og kapitaldekning er viktige problemstillinger i forhold til å unngå tilsvarende kriser i fremtiden, som finanskrisen, og også sikre god kvalitet på den kapitalen som da inngår i kapitaldekningen. Når det gjelder hvilke konsekvenser det nye direktivet vil ha for Norge og vår finansnæring, så registrerer jeg at i Finanskriseutvalget så sto det, sitat, CRD4 vil innebære vesentlig høyere minstekrav til risikovektet kapitaldekning enn det som følger av gjeldende EU-rett, og videre at det vil føre til for stor betydning for norsk lovgivning og norske finansinstitusjoner. Så jeg vil bare forsikre meg om, president, at statsråden og regjeringen sørger for også å ha god dialog med næringen når man vurderer konsekvensene det vil kunne ha for Norge. Statsråd Storberget. Ja, president, jeg er nok ganske sikker på at for EU-retten vil det bety
betydelig mer enn det det vil bety for vår egen nasjonale rett på dette området. Men jeg er overbevist om at finansministeren ivaretar, og jeg skal også ta det med til han, den kontakten som representanten Sanner etterlyser med aktører i finansmarkedet. Men hvis man går til finansmarkedsmeldinga, da nettopp side 41 og 42, så framgår det jo der i hvert fall en beskrivelse av hvor mange norske banker som vil bli berørt av de terskler som man setter eller de foreslåtte terskler setter i det nye regelverket. Og man legger det nye kjernekapitalkravet på 6% til grunn, og også pluss det nye bevaringsbufferkravet, så er det 2 banker i Norge som ikke oppfyller det. Og hvis man i tillegg legger, og her er det fag som ikke jeg nødvendigvis forstår, men det står nå her, et maksimalt motsyklisk bufferkrav på 2,5%, så er det noen flere banker som kommer inn, antagelig en 4-5 banker. Også, i hvert fall fra Finansdepartementets side, tilkjennegir at det ikke vil få den store konsekvensen, disse nye. Sanner, vær så god. Takk, president. La meg bare avslutningsvis understreke at jeg deler oppfatningen at det er viktig å få dette på plass. En av de diskusjonene som vil komme, og som statsråden også refererte til i sitt første svar, det er om man skal gå raskere frem. Der har finansministeren tidligere varslet at man i så fall vil være opptatt av at Norden skal gå samlet, fordi en norsk alenegang, eller at Norge alene strammer til reglene, vil også kunne innebære en negativ konkurransefordel for vår finansnæring. Så det blir bare en avsluttende merknad fra min side å understreke at man i dette arbeidet også ivaretar hensynet til konkurransekraften for vår finansnæring. Det er vi er tjent med, at vår næring kan konkurrere både på eget marked og også på det mer internasjonale markedet. Statsråd Storberget. Ja, det kan jeg si meg helt enig i. Generelt også når vi jobber med denne type direktivsaker, og også saker mot EU, så er det sjelden at alenegang er noe særlig lønnsomt. Både med hensyn til hva slags resultat vi vil ha, men også i forhold til fungeringen av de nye reglene som måtte komme. Og det gjelder jo ikke bare krav til kapital, men det gjelder jo ikke minst også den saken som går på spørsmål om innskuddsgaranti, hvor det er helt avgjørende den innsatsen som jeg forstår finansministeren har lagt for dagen, både overfor kommisjonen, overfor EU-parlamentet, og ikke minst overfor våre nordiske naboer. Det er avgjort viktig at vi kan få flere med på laget i en sånn sak.